Nå er vi klare her. Jentene, de skal ut på turtletest. Det betyr at den der, den skal snus på huet. Og det her er det eneste de har å puste i. Sånn, sitter bra? Ja. Mangler du noe? Jeg gjorde det. Da jeg var på vei ut, så satt bikinitrusa seg fast. Så den ligger på bånd her et sted. Sånn. Da ser du ut som en av oss. Hva tror dere jentene, kan man si, gruer seg mest til? Jeg lukker luken til cockpiten, føler som du sitter i en safe. Varmen er det andre, og lyden det tredje. Det bråker og det rister og det shaker veldig mye oppi der. Og det er som du ser, du sitter inne, du får ikke helt den samme fartsfølelsen. Men når du kikker sidelengs, da ser du hvor fort det egentlig går. Jeg kjører kun på dine instrukser. De farligste situasjonene er jo starten og alle krappe rundinger. Det er navigatøren som bestemmer, og sier navigatøren venstre, så er det venstre. Og kjører vi feil, ok, så er det navigatørens feil, men det skal ikke betvile det. Så i dag så er det Marte og Silje som bestemmer. Føles greit. Se hvordan dette skal gå neste uke. Husker dere alt dere skal gjøre nå? Ja, jeg har lært vanntanken og heise opp og ned et eller annet greier. Jeg vet i hvert fall hva jeg skal gjøre, og lært litt kart. Så. Jeg skal prøve å holde meg til kartet, i hvert fall i første prioritet. Så. For meg så blir det veldig oppgave å passe på min side på svingen, hvis vi må overlappe og sånn. For han kan ikke se den ene siden. Jeg sitter bak min sjåfør, så han ser foran, men jeg må også navigere han hele veien og fortelle hva han skal gjøre. Det er vel et par og 30 grader i lufta, og inni det her så blir det vel i hvert fall rundt 50 grader. Vi må jo kjøre på grensen hele tiden, men på den riktige siden av grensen, ikke på feil side. Jeg skulle gjerne vært med på enda en tur. Det var, ja. Ikke skummelt i det hele tatt? Nei, ikke i det hele tatt. Da vi kom i gang på halve første runde, så var det helt stupert. Og, ja. Og er du fornøyd med navigeringen til Silje? Ja, veldig bra. Faktisk, jeg fikk all den tilbakemeldingen jeg ønsket, og hun hele tiden hadde, vi hadde en kommunikasjon hele tiden, så det fungerte utrolig bra. Skulle nesten tro at hun hadde gjort dette her før. Ja. Gratulerer med andreplassen. Ja, takk for det. Hvordan synes du det gikk? Nei, det var i hvert fall utrolig moro. Det er det kuleste jeg har gjort noensinne, tror jeg. Det var dritgøy, spesielt når det ble litt sånn hopp, og vi fikk spruten dems rett i trynet noen ganger. Og da så ingenting, bare satt der. Så det var gøy. Vi er jo relativt fornøyde med at vi holdt de to antatt raskeste båtene bak oss.